Ja, det var sangen om hippie-hege, det, men ikke med den originale besetningen av Torrengs, men den besetningen som utgjorde originale Torrengs på slutten, for en slik, da han Tommy Øyamo sang i bandet på hans siste plata, og dette var en innspilling fra 2006. Sigbjørn Hemstad, du står i spissen for et arrangement ute på Skreia, du, på Kulturhuset der nå den 21. oktober, og der skal vi hylle både grunnleggeren av Torrengs og ikke minst Sven Erik Magnusson, og du kan jo si litt om det hele aller først. Ja, ideen kom jo opp. Vi har jo hatt sånn Totenpop-prisutdeling i 5-6 år. Og i 2015 så fikk jo Trond Eliassen og Arild Eng Totenpop-prisen. Og etter sin bortgang nå, så syns vi det var på tide at de fikk en sånn liten hyllest, eller ikke bare liten, en stor hyllestkveld på Østre Toten kulturhus på Skrea. Og for dette er jo to musikere som har betydd utrolig mye for musikklivet i Gjøvik-Toten-området. Absolutt, ja. Arild Eng, altså de var jo med i kanskje det tøffeste bandet som har vært noen gang på Toten, Wendsel. Og siden så dannet de og Torring sammen. Ja, og Torrengs har hatt mange ulike medlemmer opp gjennom årene. Vi har med oss en av aller siste som var med der i dag. Ja, bare først for å si det at Torrengs består jo av fornavnet til en, eller kallenavnet til en Trond, og etternavnet til Engs, og det er liksom Torrengs, da. Og vi har jo med vokalisten som var med på slutten sammen med Trond Eliassen, da. Så det er jo moro å høre med han hvordan føles det, Tommy Øyamo, og så hylle din egen vokalist og jeg holdt på å si bandeleder, ja, men vi får si bandleder, vel. Nei, det føles bra, det. Jeg har jo alltid, siden jeg var liten gutt, hørt mye på Torrengs. Syns det var tøff dansemusikk. Men jeg hadde aldri trodd jeg skulle synge der sjøl, så det var jo moro. Du var ikke med så lenge, men dere har ikke gitt ut et helt album med gamle Torrengs-låter? Ja, vi gjorde jo det. Det var som de sa, at vi begynte jo med Før jeg var med på en eneste spillejobb, så sang jeg jo inn vokalen på plata. Så uten å ha vært på en eneste spillejobb, så det var litt rart. Litt motsatt rekkefølge enn det som er vanlig, kanskje? Ja, det kan du trygt si. Men det ble jo en del spillejobber etterpå, så jeg var jo med der i ja, sånn rundt 3 år, da. Før plata ble gitt ut i 2006, eller 2007 kanskje den ble gitt ut. Men vi ga oss i 2010, så det ble jo ja, litt over 3 år som jeg var der. Ja, du tror at det er lovende for hyllestkonserten på Skreia, Sigbjørn, at en Tommy får bli med der? Absolutt. Vi kunne ikke finne noe bedre mann til å framføre gamle Torrengs-låter. Vi har prøvd den før for et par år siden, så det gikk kjempebra. Da lurte de oppå verandaen på Toten hotell om de behøvde å spille. Og det var Sie Guba som sto der. Ja, det sier jo litt. De er ganske store, de òg. Men her blir Torrengs hyllest, og da blir mange av disse gamle slagere vi får høre, da, de store hitsa. Ja, jeg er litt spent på en Tommy der. Hva han har tenkt å framføre? Skal vi høre med han om det? Har du noen planer, Tommy, om hva slags låtmateriale det blir her? Ja, det blir jo litt forskjellig. Det blir jo litt fra starten av Torrengs, med Hippie-Hege og Fine Trine og de gode gamle låtene der. Og så har vi jo en helt ny låt, den siste som ble gitt ut, som heter 'Ingen stopper oss nå'. Som òg blant annet Tor Endresen har gitt ut. Og det er vel et svensk låt egentlig, men som har blitt skrevet om til norsk, da. Og den syns vi fenger bra. Og den ble gitt ut på en singel òg, da, i tillegg til at den kom på samleplata 100% Torrengs. Slutt på skreet, da blir det blandet både kjente og kanskje litt mindre kjente for folk. Ja, de fleste er nok veldig kjent. Jeg vet ikke om det er noen som vi har planlagt der som er mindre kjent. Det er jeg litt usikker på, men jeg tror de fleste er kjent for folk. Ja, nå skal Tommy være vokalist, Sigbjørn. Skal vi si litt om hva gjelder som skal være med og spille ut på det, eller? Ja, det gikk jo bort en stor mann til, da. Og Sven Ingvars ble jo for så vidt oppløst 20. mars i år, eller 22. mars for å være helt korrekt, da Sven Erik Magnusson gikk bort. De hadde sin siste konsert i august i 2016, fylte 60 år, og Sven Erik Magnusson hadde vært med hele tiden. Og han har betydd så mye for musikklivet både i Norge og Sverige at vi syntes det var riktig å ta med hyllestfesten som gjaldt Sven Erik også. Det skal vi prate litt mer om etterpå, for det er den andre vokalisten som skal bidra. Det skal vi prate mer om etter vi har hørt litt på Ja, vi skal høre litt på den her nå, faktisk. Ja, skal vi du bør vel si det er jo, vi har jo vært så heldige, da, og fått med en som har sunget på fra Glemsen-plater. Han har vært på TV med The Songs, og når vokalisten Tore Halvorsen måtte ta pause, så ble han invitert til
å være vokalist der, Espen Hagen Olsen. Da må vi prate litt mer om han etterpå. Vi skal få høre med en sang han hadde med på Glemselen-plata. Han prøvde seg på Val-Vidar Sandbeck og Dagdrivevis, og den blir jo neppe å høre på skreia, men vi skal høre på den her nå. Skal vi prate litt med Espen etterpå? Hva synes du dette, Bjørn? Jo, det høres bra ut. Jeg synes han gjør det veldig bra her på Dagdrivevise. Ja, det var Dagdrivevise, det som ble fremført av Espen Hagen Olsen. Og før vi prater mer om det skal skje på skreia, så kan han spørre deg, Espen, hvorfor valgte du denne sangen her? Har du noen spesielt forhold til Sandbeck, egentlig? Ja, du vet når han oppvokst inn på Hedmark-sida, og der så har han jo alltid et lite hjerte for Sandbeck og Prøysen og den biten der. Sandbeck synes jeg hadde veldig mye fint og skrev på en veldig sånn humoristisk måte. Teksta i denne låta der også bærer jo litt preg av det, samtidig som det også er en litt mening i det. Det var jo det Sandbeck drev med, og nå har du jo drevet med litt andre ting i sommer. Du har vært vikar Ole Ivars, og da kommer vi også inn på mye gode tekster fra William. Og hvordan var det at du var med Ole Ivars? Du var med på våren i år og pratet litt om forventninger. Hvordan har det vært nå når det hele er fullført? Nei, det har vært moro. Det har vært en opplevelsesrik sommer, og enda artigere nesten enn jeg hadde forestilt meg. Jeg hadde vel for mye nerver nå sist gang jeg var her sikkert, i forbindelse med at jeg var litt spent på hvordan dette skulle gå, men gutta i bandet virka nå fornøyd, og det virka som at publikum syntes det var greit også. Og det er for all del det er artig karer å være med. Jeg tror jeg aldri har flirt så mye en gang som jeg har gjort nå i sommer. Mange spiller på Arte, var det 9 stykker totalt? 9 jobber, det var det. Ja, Sigbjørn, vi skal ha med Espen på skreia. Da skal han jo få synge både Ole Ivars og Sven Ingvars ut på her, kan du si litt? Du vet, det er ikke så langt å gå fra Ole Ivars til Sven Ingvars. Ole Ivars hadde jo Sven Ingvars som favoritter om, så han går nå fra... Går litt opp i hakk nå når det blir Sven Ingvars, ikke sant? Da går han tilbake til røttene, får han si. Ja, da går han det første som blir kalt dansebanen. Men kunne du lure på hvilke forholdene Espen har til Sven Ingvars, da? Ja, det må jeg spørre om. Ja, hvem har ikke et forhold til Sven Ingvars? Jeg har jo alltid hatt et veldig godt forhold til svenske danseorkestre, for å si det sånn, og deriblandt Sven Ingvars har stått veldig høyt av meg. Den karismatiske stemmen som en Sven Erik har, den er jo unik. Den evnen de hadde til å fornye seg, gjøre ting, liksom opp, altså i tida som var på en måte fra et tradisjonelt danseband til å gå til litt mer sånn rockpreget danseband. Det var et band jeg hadde, det var en av mine favoritter. Har du sunget mye Sven Ingvars selv etter du begynte å opptre ute? Ja, jeg har jo egentlig, det har vært med meg ganske mye, både i duo-sammenheng og band-sammenheng, så har vi hatt med en del Sven Ingvars låter. Ja. Skal du si litt, Sigbjørn? Ikke for å skremme, Espen, men hvordan er det å komme etter Wirkola og sånn, og så komme ut på banen da? Nei, du, Sigbjørn, det er som du sier, dette er jo hoppet etter Wirkola, og det er jo... Nei, jeg kan ikke tenke sånn på det. Jeg er bare... kjempeglad for å ha fått denne spørsmålet fra deg og få være med på denne hyllningskonserten. Og det er jo en legende vi prater om her. Så her blir vi smågutter. Jeg tror Espen avrunder veldig fint. Jeg tror han kommer til å klare dette her veldig bra. Jeg tror publikum har noe å se frem til. Førsten Tommy Øyamo på med band på Torrings allsidig repertoar, og sånn Espen da som skal framtre som Sven Erik Magnusson. Jeg gleder meg allerede. Ja, så skal vi ha litt opplegg etterpå. Jeg har fått æren til å være litt DJ på dansen etterpå i salen nede, så vi skal fortsette litt utover etter konserten om andre ting. Ja, det gleder jeg nesten mest til. Neida. Og så skal du, ja. Men du skal kåre århundrets dansebandsmelodi, skal du ikke?
Jeg har notert en liste på en 10-12 låter, som vi skal kanskje ha en liten kåring over på en eller annen måte. Prøv å få til det. Ja, det blir spennende å se hvem som i størst nå. Når Steinar Hagen og jeg var i radioen i gamle dager, så jeg tror det ble jeg vil ha en egen måned, men da blander vi svensktopp og norsktopp da. Gjør jo det, og så skal du ha litt sånn mellomprat mellom låta på selve konserten nå med både Torri Engels og Sven Ingvars. Ja, nå glemte jeg Frøken Freken vant selvfølgelig 60-tallet da. Det skal jeg tro, det jo ingen tvil. Nei, uten juks. Ja, men Espen, du skal jo gå løs på hans siste favorittlåt her fra Sven Ingvars. Han har vært ut en sang som har... Du har fortalt at du har en sang som heter Morgentjenesten at jobb mot Fors, og den har du litt spesielt forhold til. Vil du ta en sånn kort historie på det her? Det kan jeg gjøre. Det var sånn at, ja, dette var jo faktisk i 96, da den plata der kom ut, like ung som da. Da var jeg med mor og far på ferietur, da var jeg 11 år gammel. Vi skulle ned til Øland, Sydsverige, og reste da klokka 12 om natta. Og jeg holdt meg våken ganske så lenge, og i hvert fall helt ned til Åmotsfors. Vi kjørte gjennom der, og det var midt på natta, ja, kanskje rundt fire tida. Og månen tittet opp, og det var fullmåne, det var månskjensnatt i Åmotsfors. Og da spilte vi den låta, for den hadde vi da på kassett i bil. Da skjønner jeg ditt spesielle forhold til den, men Sigbjørn, er det noe jeg skal si om at jeg sover på Skreia? Har vi fått med det meste her nå? Nå har jeg fått med det meste, tror jeg, og, men vi skal hylle tre framtredende musikere fra Norge og Sverige, så vi håper bare på fullt hus og stormende jubel.